lager en sånn skål av aluminium. En liten hånd. Du ser at det tar fyr i selve sukken. Da må du sette den til siden. Det er fortsatt at det utvikler seg mye vann. Det er brunt og litt sånn sukkeraktig midt. Så når det slukket igjen, så kommer vi denne fremme på nytt varme. Det kommer mer vanndamp. Sukkeret koker ned der, og så tar det fyr på nytt. Så risikerer du at du brenner hull i aluminiumsfolien. Du brenner fortsatt her. Slutter det å brenne. Tar kort tid på det å ta fyr. Du brenner godt. Brenn lenger enn denne gangen, det brente tidligere. Så det kommer flere flammetoner ut av sukkeret. Så vannet fordamper da ut av sukkeret. Du får samme flamme i sukkeret her som du får i metallgrus. Så her foregår det både fullstendig og ufullstendig samtidig. Vann opp litt ned. Da blir det fyr. Du ser at det brenner akkurat som metallgrus. Gjennomsiktig i midten. Som dråpeform, og så gul på siden. Knake inn i sukkeret.
den som det knakar i vid. Virker det som om ting har tørket inn, og vil ikke lenger ta fyr. Nå ser du at stoffet du har oppi det, det ikke helt svart, det gråsvart. Stoffet vi har fått lag nå,